Du vet ikke, ja. Jeg visste ikke at zonen kom. Fuck. Nei. Er ikke jeg safe her? Jeg vet ikke. Jo, kjent. Så lenge den indre cirkelen din er innenfor den hvite streken, så. Nå må du langt. Wow. Bare to stykker rett for meg, to stykker rett for meg. Åh, oh, se der. Ja. Nei, alle dager. Vi piker på vestens side. Det er frags. Ja, jeg kjører mørket. Ja. En bare. Nice. Løp. Nice. To død. En til. Jeg drept deg siste, ja. En til. Du har drept to. Hvis du har drept to, så har jeg drept siste. Ok, ok, ok. Skal så. Jeg har jo mer av dem. Oi, shit! Shit! Hvor er de? Rett foran meg her. Høyre. Ja, en er død. Åh, oh, herregud. Bare skyting rett ned fordi det var en... Åh, oh, shit! Tok det rett på meg. Da? To stekker? Ja, ja, to stekker. Hva er det huset, eller? Rett på andre siden av det gjerde foran meg. Dette er noe. Og du tok han andre. Yeah, boom! Hvilke stykk du? Jeg har jo på... Det er sniper i huset ved siden der. Ja. Ja, han heter... Jeg tror han er i huset venstre. Ja, jeg tror jeg så han. Var han der oppe? Ja, jeg tror jeg er ganske sikker på så han andre etasjen. Jeg er usikker. Det er ikke vinduer. Vent, jeg skal skifte våpen. Særlig? What the fuck? Klarer du å kaste så langt? Ja. Var det din granat? Den right, ja. Wooden. Han tror han høyre, noen til høyre for det. Men der står det hva han gjelder. What? Oi, oi. Det der er bullshit. Jeg har ikke tid. Jeg har ikke tid til det. Åh, du har trodd på noen andre. Jeg har faktisk ikke tid til at jeg er i det hele tatt. Kom igjen nå! Jeg løper som faen. Pass på til høyre nå. Pass på til høyre. Har ikke sjans. Han er deg, han som skjøt på deg da. Ja, jeg vet det, men... Jeg vet ikke hvor de andre er. To igjen. Tonen. Oi, rett ved siden av. Tonen er på veien. To igjen. Det er deg og en til, det er deg og en til. Kom deg inn ja. I zonen. Kom deg inn i zonen. Oi, da, han er til høyre der! Pass deg da, han er til høyre! Jeg så han. Ta det bra. Du skulle heale da. Bra, Ole. Skudd. Skudd på oss. Her er skitt fra nordøst, tror jeg. Nei, de står på et tak. De står på et tak der. De skitter ikke på oss. Down 10. Vent, jeg ser det. Oh, fuck, jeg står og ser rett på meg. Drepte alle. Tok du, det var tre, sant? Ja, yeah, drepte alle. Fy faen. Streken imellom, det er huset. Det er røret. Ja, han kom seg vekk. Jeg skjønner ikke hvordan det kommer inn her. Tok han med klokken. Kutter du?